Og der var Jonas på det skifting. Da han første. Da han første. Nå går han og spotter nå. Så tar han dette. Nå gjør han seg i hvert fall at han skal gå. Preben, han går der inn i sleipas og svinger seg på hele banen nå. Prøver å komme seg fint igjennom. Starten går øyeblikk. Der går starten!
Hør til med første. Kære meg sugen om jeg bare blåser inn. Kære meg sugen om jeg bare blåser inn. Det blir fine køring under svingen. Han tror det er mål. Start der! Du er kære på en stående sammen. Thank you.
tommelen opp. Dette blir rotteras. Alle skal vinne. Men det er kun én som vinner. 5 sekunder kommer! Der går starten, folkens! Se den hjemkjøringen! Dette kan ikke gå godt! Oi, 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 oi! Starten går! Starten er godkjent! Glenn Hansen kommer seg til noen gule! Stein Erlig Kjelte fra som vinner! Kan det... Oi, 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 oi! Glenn Hansen kommer til å gå! Jeg kan ta det til mye som deg med den! De andre er sykkelsukne bak! Linje Fjell kommer! Hansen er fast! Båten gir kommelen opp. Grønnflagget går.
Dette blir en råd. Dobler S. 5 sekunder kommer. Her går starten. Oi, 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 oi. Her er det mulig seg en skjønt første bau.